Velkommen til en oppdatering av Alfred Bergs markedssyn, denne gang med fokustema nordisk kredit og investment grade. Vi ser som vanlig på makrobildet, verdsetting og sentiment før vi tar en endelig beslutning. Jeg vil komme litt inn på noen av de driverne vi ser som viktigst for analysen denne gangen. Veksten i 2022 forventes å bli bra, men virussituasjonen kan skape potensielle nye flaskehalser som kan redusere dette vekstbildet. Den største trusselen fremover er kanskje at sentralbankene ligger etter og må heve renten raskere enn tidligere forventet. Den politiske spenningen mellom Russland og veksten støtter opp under oljeprisen. Dette vist også ved prisutviklingen til olje, som viser en oppadgående trend. Underliggende vekst i Norge er god, men den globale uroen skaper svingninger i kronekursen. Vi ser at aksje- og kredittsentimentet blir påvirket kortsiktig av den uroen vi ser. Men sånn som vi ser det, så er det en underliggende sterk trend. Og dette vises også ved denne grafen over globale aksjemarkedet, som viser at det svinger litt mer. Det samme VIX-indeksen, som sier noe om frykten i markedet, svinger også noe mer. Hvis vi ser på verdsetting for globale aksjer, så har den kommet ned, men er fortsatt i det øvre sjiktet. Når det gjelder norske aksjer, så har den kommet vesentlig ned, takket være at inntjeningsforventningene har økt. Så sånn som vi ser det, så er prisingen i det norske markedet bedre enn i det globale. Så hvis vi skal prøve oss på en oppsummering, så er vi nøytralvekt overordnet mellom aksjer og renter. Innenfor aksjer så velger vi å vekte ytterligere opp i norske aksjer. Denne gangen tar vi det fra nordiske aksjer. På rentesiden favoriserer vi fortsatt høyrente kreditter. Så hvis vi ser på modellporteføljen, så har vi vekt opp i norske aksjer og ned i nordiske aksjer. Ellers har vi ikke gjort de store endringene i modellporteføljen denne gangen. Så med det så går vi over til dagens fokustema, som er nordisk kredit og investment grade. Og porteføljeforvalter Torolf Herstad vil dra oss gjennom litt de mulighetene vi ser i det markedet. Så med det så ønsker jeg Torolf velkommen. Tusen takk for introduksjonen, Christian. Litt om bakteppet for vår posisjonering og hvordan vi ser markedet om dagen innenfor norsk og nordisk kreditt og renter. Vi står nå i en situasjon hvor det har vært veldig sterk økonomisk vekst over de siste halvannet årene, som følge av stimuli, sentralbanktiltak, og også finansielle stimuli fra myndighetene rundt omkring i hele verden. Nå har mange av de større økonomiene tatt igjen det tapte, og GDP er i området rundt der vi var før korona. Enda så er de aller færreste økonomier tilbake og hentet igjen trendveksten fra før korona. Men likevel er vi nå i en situasjon hvor økonomiene rundt om i verden er kapable til å stå i større grad på egne ben, og at diverse stimuli etter hvert skal trekkes tilbake ut av økonomien. Og det vil være det som kjennetegner mye av finansmarkedene i 2022, tror vi. Hvordan effekten på markedene blir som følge av at disse stimuliene trekkes ut. Enkelte steder så har man jo gjennom denne kraftige veksten på slutten kommet til en situasjon med betydelig inflasjon. Spesielt er dette gjeldende i USA,
hvor man har et veldig sterkt press i arbeidsmarkedet, og ser også at lønninger i tillegg til priser på etter hvert alle slags varer går kraftig opp. Vi mener at vi ser ikke den samme grad av inflasjonspress i hverken Europa eller Norges Bank. Så vi mener at USA står i en litt egen situasjon her sånn. Og det betyr jo også da at Fed, den amerikanske sentralbanken, står i en litt annen situasjon enn det Norges Bank gjør og ECB gjør. Så det vil være spennende å se hvordan Federal Reserve løser dette her i 2022. Og det som står på trappene er jo renteheving. Fed har jo selv sagt at de skal starte med dette i mars, og har anslått cirka 3 hevinger i 2022. Markedet tror nå og priser inn cirka 5 hevinger fra Fed i løpet av 2022. I tillegg skal Fed bygge ned sin balanse. De har jo kjøpt obligasjoner i markedet og presset ned renter og kredittspreader, og bygget opp en balanse på rundt 9000 milliarder dollar. Denne balansen skal etter hvert bygges ned, noe de starter på antageligvis i sommer. Så effekten av disse to tingene vil være avgjørende for både renter og kreditter i året som kommer. Og vi mener at det er, altså effekten på lange renter er veldig vanskelig å spå. Vi mener det er gode argumenter for både at dette her skal påvirke renter oppover, for eksempel altså gjennom det at Fed skal selge masse obligasjoner i markedet, fra tidligere å pøse penger inn i markedet, så trekker de nå penger ut, kan man isolert sett lett argumentere for at skal presse renter betydelig oppover. Og vi tror jo også at det er i utgangspunktet Fed sin intensjon, å få de lange rentene litt opp, og få realrentene opp i positivt territorium. På den andre side så kan man argumentere motsatt, og si at med en gang Fed gjør noe slikt, så vil man ha en sånn flight to safety variant i markedet, og penger vil bli dratt ut av aksjemarkedet og kredittmarkedet og inn i treasuries, som igjen vil presse ned renter. Og det kan også være som følge av frykten for at økonomisk veksten etter hvert vil bli erstattet med økonomisk nedgang, som følge av både balansenedbygging og Fed-hikes. Så vi ser rett og slett at det er gode argumenter for begge leire. Det er for stor usikkerhet i langenden, og vi posisjonerer oss da primært i kortenden på rentekurven. Når det gjelder kredittspreader, så har det vært en litt urolig start på året, spesielt internasjonalt. I Norge og Norden har det vært mer stabilt, men det er ganske vanlig prosedyre, for å si det sånn, at det reagerer raskere og hardere internasjonalt, og så kommer eventuelt Norden etter. Vi forventer fortsatt volatilitet utover våren, som følge av usikkerheten igjen på grunn av Fed. Så vi posisjonerer oss nå i våre porteføljer. Vi har gått inn i året med relativt konservative porteføljer, mye cash, og har gjennom måneden nå fått investert en del av cashen på gode nivåer, mener vi. Vi vil fortsatt være relativt konservativt innrettet i porteføljene. Og når det gjelder durasjon, så går vi fra, har vært ganske tydelig kort, så prøver vi nå å finne et godt entry-punkt for å ta av litt av den posisjonen. Ta av den posisjonen, så mener jeg å gå nærmere en nøytral posisjon, durasjon. Og da gjør vi det ved å ta durasjon i kortenden i norske kurven. Da vi mener at utfallsrommet nå på norske korte renter er mer balansert enn på lenge. Vi mener det ikke skal være så mye rom på oppsiden i norske kortrenten som det har vært tidligere. Så det er kort fortalt hvordan vi ser markedet nå fremover. Takk for meg.